Bildene du ser her er filmet i 8-tida i dagmorges. En høy med skoleelever fra Haugesund er på vei til fjells. Rune, fortell hva vi ser her. Det er ungdommer som skal på fjellet, skal til Røldal eller stå på ski. Og det er dere i stiftelsen Haugesjøen som sender de til fjells. Fortell om bakgrunnen for det. Stiftelsen Haugesjøen har samarbeidet med fritidsklubbene i 4 år eller noe sånt, hvor vi har kjørt en buss med ungdommer på fjellet i vinterferien. Så diskuterte vi litt dette da i år, om ikke skulle gå litt videre ut. Og lurte på hva vi skulle gjøre hvis vi fikk påmeldinger, sånn at det ble 2 busser. Men det tok meg til å bestille meg en buss til. Nå endte vi opp med 4 busser og 195 ungdommer. Fantastisk. Og de får en helt gratis tur, forstår jeg? Ja, ungdommene får helt gratis tur. Altså, de får gratis buss og gratis kort når de kommer til Røldal. De må selv ha mat med seg og klær og utstyr. Noen har fått lånt utstyr, og hvis det er noen som mangler når de kommer opp, så leier vi til dem. Og så var det jo utrolig kjekt at dere la denne skidagen til i dag, når det endelig ble flott vær. Ja, planla det. Det er mye kjekkere når det er flott vær, men det er jo en god opplevelse uansett vær når du kommer opp på fjellet og får brukt ski i snøen. Vi trenger det. Ja. Hva respons har du, nå er ikke du med på turen i dag, men hva respons har du likevel fått fra elevene? Du var der i dag med oss. Ja, alle smilte. Alle var glade, og det er et godt tegn. Og nå har jeg jo hatt kontakt med de der oppe, og det er ingen sure miner. Og dette er jo, i alle fall mange av de ungdommene, hadde ikke kommet seg til fjells i denne vinterferien, hvis det ikke hadde vært for dere, kanskje? Ja, de var i hvert fall ledige i dag til reisa, og hva de ellers hadde gjort, det vet jo ikke jeg, men det er jo kjekt å ha gjort noe på fjellet i vinterferien. Det setter vi som regel pris på alle. Men når dette ble en sånn en suksess, 5 busser altså, dere kan ikke slutte nå og da, dere fortsetter vel, og det blir tradisjon dette her? Ja, det som har gjort det nå har jo vært tradisjon, sånn at jeg kan ikke si at det ikke skal fortsette, uten at jeg har diskutert det med noen. Men dere har værgudene med dere her, som vi ser, for dere kunne vært uheldige at vinterferien var i forrige uke, for å si det sånt. Det hadde ikke vært så kjekt. Nei, altså, vi har jo vært på tur der oppe før, og det er jo alltid en opplevelse uansett. For det kom jo... Om det ikke er alt for gale at du ikke kommer opp, så er det jo gale at du må snu. Men kommer du på fjellet og har vært der, så er det jo en opplevelse det også, å oppleve dritvær på fjellet. Og i kveld kommer det mange blide og trøtte ungdomsskoleelever hjem til Haugesund igjen. Ja, normalt så gjør det. Gangsbær i morgen og trøtte i dag.